Om 2 minutter vil Thea oppleve det siste øyeblikket i livet. Hun vil dø. Akkurat nå ligger hun i senga og venter. Alle har tenkt det. Nei faen, nå går jeg til livet mitt. Men de fleste bare tenker det. Noen mener det, men gjør det ikke. Andre mener det bare akkurat der og da. Men Thea har visst det lenge nå. Og hun vil. Hun gjorde forberedelsene for noen uker siden, og i kalenderen sin har hun markert denne dagen. Dagen før er full av de vanlige gjøremålene, samt en liste over hva hun måtte gjøre før i dag. Dagen etter er tomme. I dag kom hun hjem fra jobb etter å ha tatt en omvei på sykkelen. Hun har rydda, dusja, spist middag og ventet. Nå innser hun at det siste øyeblikket har kommet. Og der har vi Thea. Velkommen!